Hadi ne kaldı ya da her yuş lanas be. Ben masum be de tülleniyorum. Okay. Ya. Son barfım ya ne günde? Rekan ne to fight de fele malitsi me. Dura den gorule me asagi yura spinne. Helgen ne ti yula po en big me. Går ut som penger ne forsvinne. In i lomma på en av mine. Morgen i stille. Henga samme vei når jeg gjør det kjapt. Jeg hadde aldri giddet stresse for en tusenlapp. Alle mine kompiser har god klasse for kompiser. Jeg kjenner folk som får inn kokain for kompiser. Wow, hør på det, man, jeg dør for det. Å kunne leve dette livet som jeg vil mens dere hører på det. På Instagram er følt i digge dame på min swag. Etter at jeg ble kinsyk på, nå er det bare sånn det er. Play up. Wow. Play up. Rekan, rekan, fight, fight, fight.